Å organisere svarene på spørsmål du har sendt ut kan være frustrerende og veldig tidkrevende. Vil du se et triks som gjør det mye enklere for deg, så følg med her. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. Å samle informasjon fra flere personer kan være tidkrevende og ganske frustrerende. Ofte trenger du bare et ja eller et nei, men å organisere det, det er ganske slitsomt. Det du kanskje ikke er klar over er at det finnes en funksjon i Outlook som kan gjøre denne jobben mye enklere for deg. Så følg med, for dette trikset, det vil du ikke gå glipp av. Du kan begynne med å starte opp Outlook og lage deg en ny e-post. Her i dette eksempelet ønsker jeg å invitere alle medarbeiderne på en oktoberfest for å feire gode resultater og topp innsats. Men på grunn av reservasjon på stedet trenger jeg en bekreftelse om mottakeren kan bli med eller ikke. Trykk på alternativer som du finner her oppe på menylinjen. Slik som dette. Nå kan du klikke på «Bruk svar»-knapper. Her får du ulike alternativer å velge mellom. Godta eller avslå, ja eller nei og kanskje. Du kan også sette opp egendefinerte svar dersom du klikker deg videre her. I dette eksempelet velger vi et tydelig ja eller nei alternativ. Avslutt med å velge mottakere og trykk send. Nå vil hver mottaker få en e-post som ser omtrent ut som dette. Som du kan se her får mottakeren informasjon om at e-posten inneholder svarknapper. Trykk på linjen og velg svaret ja eller nei. Eller du kan også åpne e-posten og bruke svarknappene på menyen her. For å gjennomgå resultatet av spørringen går du inn på «Sendte elementer» og åpner e-posten som du sendte ut. Finn oppfølging cirka her, oppe på menyen, og klikk på ikonet. Da får du en fin oversikt over alle mottakerne og svaret de har avgitt. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du videoen og vil se flere videoer fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Og følg med neste fredag for et nytt tips. Vi ses i en annen video.